Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Ja, da er vi her i veka. Nå er det mandag natt allerede i morgen. Altså er slik helg det går så fort at... ja, det er godt det snart blir litt ekstra ferie. Det blir det på alle i år. Nå detter jo mye røde dager på vekedager, så om du jobber så er det fortsatt en del fri nå i år. Så det setter vi veldig stor pris på, alle mann alle. Så i dag så er det en ny mod da. Og som dere ser denne gangen her så er det ikke snø. Og det har sine grunner. Vi skal forskuttere ut på den moden der. Dette er en saftig mod. Dette er tøft. Dette er veldig tøft. Her har du, denne gjør alltid ett. Og dette fungerer noe knallaktig godt. Selvsagt. Så er dette en modhub-mod, så det er ikke noe utenfor gamet. Her ser den, det er til og med lagt inn at det er litt slitt etter å ha vært brukt, så det er jo ikke en ny mod. Han, ja, altså han er jo ikke ny, det er ikke en ny maskin, det var det jeg skulle si. Ikke at det ikke var en ny mod. Det er jo en ny mod, det er altså en ny mod og en ny mod. Det er jo en mod. Men, nå ser dere han, grei tekstur innvendigt. Jeg synes den er egentlig veldig godt tillaget. Med egentlig alt som er normalt inne her. Det eneste jeg synes kunne ha vært en realitet inne her på Farming Simulator, hvis du ikke ser der, så sitter en skjerm som det står krone isobus på. Jeg kunne ha tenkt meg at disse der faktisk hadde fungert på et ryggekamera. At den faktisk kunne ha rygget etter kamera. Det hadde vært veldig, veldig positivt. Synes jeg da. Så er det da ikke så veldig mye annet enn egentlig bare å starte og stoppe. Det er ikke noe IC-kontroll på denne maskinen her i deiletaket. Så det vi skal gjøre nå, at nå skal vi fyre opp den der fæle bruthusen, og så skal vi bare slå det graset der. For jeg skal love deg ikke at det, den flekken der, den er fort tom. Dette er jo, som jeg sa, det er jo helt rått. Det er jo en svær maskin. Denne gjør, som sagt, alt i en omgang. Her er det ikke noe at du må kjøre etter med diverse, altså. Her er det, legger det seg ut klart bak maskina. Så det er bare å fyre opp, presse en kode du skal bruke. Og rett og slett bare plukke det opp med en gang. Skal vi se, her er det vel nærmest ikke gras her nå, ettersom season-modden har stått på. Ja, det skal du se, det. Det ser en jagge med slek ut som at graset våres ikke har fått tid til å vokse opp, så dette her er som nyklift, dette her er. Det var dumt. Jeg skal se litt rann. Jeg tror kanskje jeg skal klare å fikse opp i det der jeg, på en relativt enkel måte. Så jeg skal bare ta med en liten tur, så kommer jeg om et sekund. Nå har jeg skippet et døgn, så nå burde det være slik at den maskinen her faktisk slår, for nå er det gras her nå da. Det er ikke da at det blir mye gras, men det blir. Og her, nå ser dere an, det var dette her som jeg synes er så genialt på denne maskinen. Hun gjør alt så perfekt. Så har du store jordo og trenger å slå, og skulle ha gjort det relativt raskt, og ikke vil gjøre det i flere oppgaver, så er dette her maskina for deg. Det er, dette der, det er vel ikke noe som er råere enn dette her da. Hun er relativt stødig med. Jeg har testet henne ut ellers når det gjelder litt ulent terreng. Hun er ikke lett å velte. Men det er jo på grunn til da at hun har jo nå så ekstremt lavt tyngdepunkt, slik som hun kjører med henne, for nå er jo slåmaskinen uten nere. Og da sier de seg selv at å velte denne her, det klarer du det, så er du god. Det er ikke noe mer å si om det. Så det er veldig, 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 veldig ålreit maskin. Jeg anbefaler ikke om denne her på det sterkeste, altså. Nå er det jo vanskelig å se alle steder ned og børe, på grunn til at det var jo bare det første graset som kom over midnatt, som jeg driver og slær på nå. Så hadde jeg ventet pittel litt mer, så jeg skrudde opp og lett og godt et døgn til, så hadde det vært mer gras for oss her som vi kunne ha slått. Men det gjør ingenting.
Vi skulle bare se at det fungerer, og det ser vi alle at hun gjør. Veldig godt. Jeg vet at hun har vært ute en stund, men det er ikke hele tiden at jeg får prioritert alle like mods hele tiden. Det er ofte å gi litt tal og litt ting litt på andre tidspunkt, så derfor så er det til tider litt trekt, slik som jeg har vært nå. Men det er bedre for sent enn alder, er det ikke det de sier? Og så er det, som dere ser, firehjulsstyring på den, så jeg kan jo egentlig manøvrere meg rundt akkurat det jeg vil. Når jeg bruker rattet og pedalesettet og slik, så er det jo optimalt, faktisk. Så dette her er, som sagt, veldig ålreit maskin. Og så er det jo flott da når du folder opp. Da er det ikke mye plass å teke, egentlig, altså. Og så er det litt med at det er litt udur på den da, men nå er jeg usikker på om det er inne- og utelydd, det skal man finne ut. Det er nok det. Vi kan ta en liten tur, vi kan ta den obligatoriske bort på gården. Så skal vi kjøre opp på grava bort på der, så skal vi se hvordan maskinen er oppsett under. Jeg regner med at denne her er ganske bra tillaget. Her er det jo lagt vekt på mye. Han så jo da at det er temaet lagt vekt på at hun skal se slitt ut. Så det er jo positivt. Og så skal vi ta en liten tur inn i skogen etter vi har vært borte og sett på litt detaljer og slik. Og bare se om hun er tillaget med at hun har dynamiske akslinger og slik da. Jeg regner med det at jeg tror ikke det har lagt så mye tid og energi i en maskin ut av at det er det. Så det er jeg nesten sikker på, men jeg skal aldri si alder. Jeg har taket feil før, så det er da veldig greit. Og så, jaggu var det lett å sikte seg inn der med uten å nappe med seg alt som var til skilt. Nå begynner det å stå litt traktorer og utstyr ute rundt omkring. Setoren og urshusen og valtran og kommer vi inn her, det er spørsmålet. Ja da. Dette gikk. Så må vi begynne å rydde opp litt i det med fremover nå. Vi trenger ikke ha alle traktorer til å stå an. Det er heldig å ha en slik der som står til slik småtteri. Og skal vi se her da, hvordan det ser ut under. Anti så er dette her veldig, veldig bra. Ellers så blir den litt skuffet. Det er en til to. Å nei da, her er det jaggebra tillaget. Her er det fjører. Her er det aksling frem til klippeaggregat. Aksling, bra tillaget. På alle måter ser jeg, til med laget firehjulskryss på den. Her er det jo bra, her ligger dieseltank og styr og stell. Bakaksling med, fy flate, her er det lagt mye tid i å lage det. Bra, altså. Det er til med akslinget ut til firehjulskrysset, animert inn. Ja, da var det som jeg sa. Antis så er det sånn bli skuffet, eller så blir den positivt overrasket. Og her ble den da sterkt positivt overrasket da. Det var jo veldig, veldig bra dette der da. Det kunne jo faktisk ikke forventet så mye mer. Hvis dere ser bakpå den med, så jeg vet ikke om dette er noe de kan ha tenkt over og ikke og alt. Men PTO-en, den er jo veldig kjekk. For her kan du gønne på pressa bakpå, så kan du presse mens du slær. Det er en faktisk sterk nok til. Ellers så kan du ha på en forvogn og plukke opp etter kort. Så du kan jo være så effektiv som det er, ja, faktisk som det er overhovedet mulig å få det med den maskinen her da. Så den er absolutt verdt å prøve hvis du ikke har lastet den ned. Så last den ned og prøv, så kan jeg tenke meg at du blir nok veldig, veldig overrasket. Så nå skal vi ta oss en liten tur til skogs. Vi skal ta den der testen vår med å se om det faktisk er animert akslinger på den. Det så slik ut, men det kan jo være veldig godt tillaget alt under, uten at de faktisk animerer pendling da. Jeg har jo sett det flere ganger på modda til for eksempel traktor da, som har vært helt sinnssykt bra gjennomført. Og så har jeg testet ut om det er pendling og slik på forstilling, og så finner jeg ut at nei, den traktoren var stiv som en planke. Så det er ikke hele tiden det likt, men det er bra det da. Men nå fortalte jeg jo ikke om den modden som gjør til det at om du har traktor som har helt stiv forstilling, en fremaksling, så har du pendling på alle traktoråpen dine etter du har hatt inn den modden. Den har jeg ikke aktivert her.
Jeg har lastet den ned, men jeg tenkte da at jeg skal vise det fram på neste søndagsmods. Så skal den bli vist fram litt av den modden med. Da blir det litt mer annerledes søndagsmod som det pleide å være, men jeg synes det er positivt å ta en slike mod da med. Og da skal jeg jo selvsagt ta med inn en mod jeg ikke har vist fram før da, altså som jeg skal kjøre med. Det blir vel en traktor eller et eller annet. Nå skal vi se her, hva som skjer. Er det pendling på den, eller er det ikke? Jeg synes det så ut som at det ikke var. Nei, han er faktisk stiv. Så det er jo faktisk, jeg lurer på om den kommer til å animere inn her med. Så det kan faktisk hende jeg kommer til å bruke den maskinen her med, for å vise frem. Det finner vi ut da. Men den kan jo være med for å se om han animerer alt, og da kan vi jo teste skuttreskeren vår som står oppe der med, se om faktisk han gjør det der med. Det hadde vært kult hvis den hadde vært ledda på midten, for den der med er jo stiv som en planke, så hvis du kjører der det er litt ulent, så da er det da, ja, da står du fast. Skal vi se, da har vi vel egentlig tatt de fleste testet med denne maskinen. Jeg synes at hun er veldig positiv. Jeg har jo fått mye meldinger, holdt jeg på å si, og kommentarer. Altså, jeg har fått meldinger og kommentarer inne på YouTube om at vær så snill og begynne å bruke den maskinen der. Jeg pratet så vidt det var om det her på gårsdagens episode på Chellington. Der skal vi jo drive kun med sau. Og da drev jeg å prate litt på kanskje da at vi skal ta den inn. Men det er et veldig, veldig stort menn her, altså. Og det er om jeg kommer til å kunne få kjørt opp på vegen. Eller om han rett og slett blir alt for svær for å passe på vegåpen inne der. Så det jeg har tenkt jeg skal gjøre, at jeg skal offscreen, så skal jeg ta henne inn. Og så skal jeg se om hun passer på vegen. Gjør hun det, da er det greit. Da kan vi bruke henne, da kan vi forsvare henne med. For at vi skal jo ha ganske mye sau. Vi skal ikke bare ha 20-30 stykk, men skal ha mange, mange, mange flere enn det. Så det kunne vært veldig ideelt å ha den der, så hadde vi sleppt å bruke slåmaskinen på traktor. For da hadde vi jo gjort uten, og alt hadde vi jo slått på halve tida, og alt hadde vi jo gjort på halve tida. Det hadde vært så ålreit. Så det skal jeg sjekke ut. Nå er det den siste veka før jul. Neste søndag, da er det juleeftan. Det er ganske sprøtt å tenke på. Innehavende veke som kommer nå, der er det jo da siste veka med julekalender. Så om søndagen som kommer, først kommer han at nå, da er det jo kommer søndagsmodd som vanlig. Julekalender, den kommer som vanlig. På den julekalenderepisoden, alle har jo fått med seg at det går en konkurranse her på kanalen. Giveaway. den er da på juleeftan den med. Den vinneren til den blir annonsert den søndagen. Og da er det kanalnavn, så oppgir jeg kanalnavnet. Er det personlig navn, så sier jeg opp kun fornavnet. Jeg sier ikke opp etternavn. Det gjør jeg alt leine til den grunnen at det er litt rann med dette at ikke folk skal kunne finne inn noen. Og for eksempel hvis det er noen som helst egentlig vil ha vært vinneren til det ratt- og pedalsettet, så kan det fort bli litt uenigheter, og så hvis jeg finner ut hvem personen er, så ja, det kan fort bli utrivelig. Så derfor så gjør jeg det slik at jeg sier da hvis det er navn, så sier jeg bare navn. Er det kanalnavn, så sier jeg selvsagt kanalnavnet. Så hvis det er noe informasjon på kanalen din som du ikke vil at andre skal se, så bare tek det og så fikser opp i det. For jeg må jo fortelle på episoder, hvem det er som har vunnet. Det kommer en liten nyhet til. Den har jeg fortalt ikke om i denne veka her med julekalender. Så den er en god del større, den tingen som skal komme nå. Jeg har spurt ikke på Facebook, jeg har spurt ikke på Instagram om det er noen som tror hvor det er, og følg med og kommenter inn når du har funnet ut hvor det er for noe. Jeg skal ha en grøvere gjennomgang til den giveawayen. Den blir den største jeg har hatt frem til nå. Og det ligger litt
i den giveawayen da, på måten det blir gjort og slike ting. Men jeg kommer til å gå ordentlig gjennom det på neste søndagsmods. Da kommer jeg til å forklare den helt 100% helt ut, den nye giveawayen som kommer. Og den kommer til å gå ifra 24. desember, enn vi kan si 25. desember da. Første juledag starter den konkurransen. Og da kommer den til å gå fremover til målet som jeg har sett, for det er et mål der. Når det målet er nådd, så da kommer den giveawayen. Så det var litt slik dere smått informasjon på slutten. Og det brente jagget meg opp tiden min med, men det får bare gå bra. Neste søndagsmod så skal jeg være flinkere og forklare ting mens jeg driver i modden og slik. Så jeg får mer tid til modden, så det ikke ble slik som nå. Men jeg vil i hvert fall takke dere for en veldig flott veke. Utrolig mye gode tilbakemeldinger. Kanalen veks og veks og veks, og det er kun dere jeg kan takke for det. Så det takker jeg dere så utrolig for. Det er vært så morosamt å drive kanalen noen dagen, så det er bare en fryd. Jeg koser meg så utrolig mye med dikkene, så kjempemoro. Så jeg vil bare bøye meg støvet og si tusen hjertelig takk, alle mann, alle. Nå skal ikke jeg dra det lenger ut og sitte og prate, så da sier det bare slik at fram til neste gang så sier jeg takk for i dag, så se oss med da. Ha det bra.